Vi nordmenn, vi blir jo aldri ferdig med denne der krigen. Og noen av de materialene vi har på Universitetsbiblioteket i Bergen knyttet til 2. verdenskrig, det er utrolig spennende. Her har vi to ulike kartonger som inneholder illegale aviser. Illegale aviser, det er aviser som ble utgitt under 2. verdenskrig, mens tyskerne okkuperte Norge. Det var aviser som ble utgitt, som var egentlig forbudt å utgi, som fortalte den egentlige sannheten om 2. verdenskrig. Det var utrolig viktig med å bygge opp en opinion mot tyskerne. Det jeg har lyst til å snakke om spesielt i dag, det er en serie egentlig illegale aviser som kom ut i Bergen fra 1942 og helt frem til krigen sluttet i mai 1945. Og det er en ganske interessant historie, for dette er to kamerater som startet denne, to ungdommer som startet denne avisproduksjonen i februar 1942. Gutter som hadde sin opprinnelse i arbeiderbevegelsen. Det var Viktor Nøstdal og Egil Helle het disse to. Og de drev denne avisen i en årrekke, men avisen skiftet navnet masse ganger, og det gjorde at tyskerne ikke, var en av grunnene til at tyskerne ikke klarte å avsløre denne avisen. Her ser vi andre nummer av det som heter Ukenytt. Det var den avisen som Nøstdal og Helle begynte å utgi i februar 1942. Avisen, de hadde ikke trykkpresse den gangen, så det de gjorde, det var ganske enkelt. De hadde en skrivemaskin med gjennomslag, og så skrev de teksten om igjen 7 ganger og hadde et opplag da, til å begynne med på 50 aviser. Og vi ser jo her at det er syltynne sider, rett og slett fordi det er gjennomslag. Man hadde små ressurser, men man ville bidra inn i kampen mot nazismen, og da var dette en måte å gjøre det på. Og avisene til å begynne med er jo veldig enkle. Det er nyheter fra London Radio med patriotiske dikt. Her er Rudolf Nilsen sitt dikt man har satt øverst. Gi meg de rene og ranke, de faste og sterke menn. De som har tålmod og vilje og aldri i livet går hen. Og selger sin store tanke som kjemper til død, men som kjemper til døden for den. Ja, det skal være litt kraftpatriotisme, men det er jo flott da. Og innimellom her er det jo da Nordfronten, kampen i Russland går inn i en ny fase. Altså det er å få fortalt hva som egentlig skjer i krigen, som er det de starter opp med. Og disse avisene, de gikk jo fra person til person, det ser vi jo, at dette er jo utslitt nærmest. Og så er det jo selvfølgelig, disse kunne jo bli arrestert av tyskerne, så det, her er jo da som er på slutten av avisen en oppfordring. Her står, vi advarer på ny mot uforsiktighet, hold munn med hvor du har nyhetene fra, og vær forsiktig med hvem du leverer avisen videre til. For disse avisene, de levde jo sitt eget liv, de ble jo levert fra hånd til hånd. Det bærer jo mange av avisene preg av, og de er brettet, og de er trykket, og de er presset i sammen, og de er rett og slett lest nesten i stykker, mange av dem. Her er jo sånne opplysninger du aldri ville funnet i en tysk. En tysk kontrollert avis. 20 franskmenn skutt som represalier for overfall på en tysk soldat. 5 nordmenn dømt til døden. Alle var fra Trondheim. Svenske Morgenblad hadde en artikkel om norske fengsler og om den tortur som fangen er utsatt for. Kvislingers skyld i at det i dag sitter 4000 nordmenn arrestert. Stavanger er blitt dømt til 6 millioner i bot. 11 skolebarn er arrestert. Altså, det er de nyhetene du ikke ville finne i den tids aviser som var dominert av tyskerne. Og dette var ikke noen ufarlig virksomhet som ble drevet. Vi vet at over 5000 ble arrestert for å holde på med denne typen pressevirksomhet. Og vi vet at mellom 200 og 300 ble faktisk drept. Så det var ingen ufarlig greie. Avisen ble da først redigert fra Nøstdal sitt kontor nede i Fiskeribanken. Eller Fiskerbanken, jeg husker ikke hva det heter for å være helt ærlig. Men av sikkerhetshensyn så ble arbeidet snart flyttet til Helles sin søster
og svogeren sin leilighet i hans tanksgate. Etter en tid så fikk de tak i, ja, vi ler av det i dag, en duplikator. Det høres veldig flott ut, fra duplisere, at du kan produsere ting mange ganger. Og samtidig så flyttet de ned i en kjeller i Forstandersmuget. Og samtidig så skiftet avisen navn fra Ukenytt til Norges Dembring. Dette het han frem til august 1942. Avisen ble nå utgitt 2-3 ganger i uken, og trykt i et opplag på 200-300, så vidt jeg husker. Da var det Nøstdal og broren som stod for selve trykkingen, mens det var Helle som på en måte var redaktør og hadde ansvar for det redaksjonelle materialet. Og her har vi noen nummer av Norges Dembring. Vi ser at det er ikke så ulikt det vi har sett tidligere. 30. april, 18 nordmenn skutt uten å være stilt for noe domstol. Disse massemordene ble utført samstundes, og begravinger tok til for to SS-offiserer som angivelig skal være skutt av norske. Og så har du diktene. Velver var frie norske hjem, det lyse håp som samler dem. Det er Bjørnson dette her, vet du. Tyskernes press mot den illegale pressen, etter hvert så de så at dette var noe som var en fare for hvordan de ville påvirke opinionen, så var tyskerne mer og mer opps på den illegale pressen og begynte å forfølge i større og større grad de som produserte denne type ting. Så i 1942, ut på høsten 1942, så ble det innført, i oktober så vidt jeg husker, ble det innført dødsstraff for de som ble tatt for å holde på med denne type virksomheten. Og det er også bakgrunnen for at denne avisen som vi nå har kalt for Ukenytt og Norges Dembring, den begynner å komme ut uten noen navn. Den fortsetter da å komme ut uten navn fra omtrent fra september 1942 frem til juli 1943. Vel, avisen flytter snart fra Forstandersmuget, og har nå da en ganske, hva skal vi kalle det, en omflakkende tilværelse. Den får lokaler i Marken hos en så vidt jeg husker, sogneprest Gullbrandsen. Så flytter han fra Marken til Sandviken, og så igjen tilbake til hans tanksgate til søsteren til Knut Helle. Men der må de flytte ganske fort fra, for det at mannen hennes blir arrestert for å ha motarbeidet tyskerne. Fra hans tanksgate så blir da trykkepressen og alt materialet deres flyttet opp i en gate oppe i Harald Hårfagres gate oppe på Nygårdshøyden. Der ble de holdt i te en stund. Problemet der oppe, det var jo at det var så jævla kaldt om vinteren. Sånn at trykksverten frøs. De satt med primus og tinte opp trykksverten før de kunne trykke avisene sine. Vi ser altså det er dårlig kvalitet på noe av dette her. Han sa det at ansvar for å gi de radionyhetene, han også ble jo da til slutt oppdaget av tyskerne. Det var jo sånn at folk satt rundt med radioer, så skrev de av opplysninger, og så sendte de det ut. Så han måtte jo også da stikke til Sverige. Han heter Einar Olsen. Han som måtte rømme fra landet, Einar Olsen, han ble da avløst av den senere ordføreren i Bergen, August Mikkelsen. August Mikkelsen, han hadde jo eget radioapparat selvfølgelig, så det var mye lettere da å organisere dette. Du kunne sitte og skulle skrive av, og så du måtte ikke oppsøke noen for å få nyhetene. Så det gjorde jo selve prosessen mye lettere da. Og våren 1943 så kom også han som senere skulle bli venstreleder, Gunnar Garbo, med i denne pressegruppen. Det er masse folk som vi ser blir veldig kjent senere. Gunnar Garbo er jo bare 17 år på denne tiden. Etter en pause sommeren 1943 så startet avisen opp igjen med titel Mot seier. Avisen samarbeider nå også med en annen avis som heter Norsk Vilje. Dette holdt på å bli skikkelig katastrofalt. Det var kun en forsinkelse som hindret at Egil Helle ble arrestert. For denne avisen Norsk Vilje, den ble
oppdaget av tyskerne, og alle som var med der ble arrestert av tyskerne. Egil Helle var på vei til møte med dem, men så ble han forsinket, sånn at han kom akkurat for sent til å bli arrestert, rett og slett. Så han kom seg unna den, på å si, den opprullingen, som det ble kalt. Og det som skjedde videre, det var at han fikk jo beskjed at han egentlig bare burde komme seg ut av landet fortere enn ja, en svint. Fordi at ellers ville han også bli tauet inn. Etter denne opprullingen av norsk vilje, så flyktet da både Helle og Garbo til Sverige. Og det som skjer med Mikkelsen er jo faktisk at han blir arrestert. Det er jo en ganske interessant historie. Det er en liten anekdote som jeg har lyst til å fortelle. For det at Mikkelsen, han ble sendt til konsentrasjonsleir til Tyskland. Men på vei til Tyskland, så blir skipet de ombord i bombet. Vestfal heter skipet, så vidt jeg husker. Skipet går ned opp og sier med mann og mus. Det er bare 5 mann som overlever. Blant de er det da August Mikkelsen, som blir plukket opp av svenske båter. Og han havner da i Sverige på den måten. En helt utrolig historie. Hadde ikke det vært for at han hadde blitt torpedert, så hadde han sannsynligvis ikke overlevd. Vel, tilbake igjen til avisen. Fra februar 1944 så blir avisen produsert på Maskinistskole i Bergen. Og den fikk nå snart navnet Fram. Fram var jo den avisen som ble den viktigste av avisene i denne serien. Ja, i begynnelsen av 1945 så inngikk jo redaksjonen et samarbeid med Hjemmefronten i Vestlandet. Så Fram blir da hovedorganet for Vestlandsrådet som utgår fra Hjemmefronten på Vestlandet. Og nå blir Leif Wilhelmsen med i avisen også. Leif Wilhelmsen, hvem er det? Jo, det er den senere direktøren for Universitetet i Bergen. Han blir da medredaktør sammen med Victor Nøstdal. Og vi ser jo da sakene som er viktige den gangen. Blant annet så er det kampen mot arbeidstjenesten. At man innrullerte 23-åringer i arbeidstjenesten, at de siden skulle bli sendt til Østfronten for å slåss på tyskernes side. Og det ser vi her. Her står det da innkalling til arbeidstjenestesesjoner, arbeidstjeneste. NS har ikke lært av sitt nederlag med AT og mobiliseringen av de 3 årsklassen i fjor. For dette var jo en sak som gikk over flere år. Man saboterte jo dette ganske kraftig. Så også i år har de innkalt gutter og jenter til arbeidstjeneste. Vi skal vise dem at front er like fast nå. Ingen gutt eller jente møter til sesjon eller tjeneste. Altså de mobiliserer mot tyskerne, og det skaper en opinion mot tyskerne som er jo veldig viktig. Disse illegale avisene er et sted hvor man klarer å få dannet én opinion mot tyskerne, og det er det som er så viktig. Og uten denne type virksomhet, så ville jo tyske propagandaen sikkert stått utrolig mye sterkere. 1945 kommer. En av de viktigste sakene det er at man diskuterer rettsoppgjør mot landssvikerne. Og det legges ikke noen fingrer imellom. Det skal selvfølgelig være et rettferdig oppgjør. Men det sies også at enhver sviker må stå ta ansvar og få sin strenge, velfortjente straff. Enten han er stor eller liten. Og det er på en måte det dreier seg om. Og helt frem til fredstiden så visste man jo ikke hva som skjedde i Norge med de tyske soldatene. Ville de overgi seg eller ville de fortsette en kamp i Norge? Det var vel mellom 300 000 og 400 000 soldater i Norge helt på slutten av krigen. Så det var avisen opptatt av helt frem til 7. mai når man endelig skjønner at krigen er i realiteten over. Ja, vi må si noe om Victor Nøstdal også. I februar 1945 så ble Victor Nøstdal arrestert. Han ble ikke arrestert for å produsere illegale aviser. Da hadde han fått en ganske så hard straff. Men han ble arrestert fordi han stod på abonnementslistene til andre illegale aviser. Så han ble arrestert av tyskerne og havnet på Espeland. Så i februar så er begge de opprinnelige personene knyttet til denne avisen som begynner som Ukenytt, fortsetter som Norges Dembring mot Seier, og nå heter Fram. Da er de ute av produksjonen.
Men avisproduksjonen fortsetter, og avisene er helt frem til fredsdagene en viktig inspirasjonskilde som er med å skape holdning mot den tyske okkupasjonsmakten. Ja, dette er jo bare en av mange historier vi kan fortelle om fra det store materialet med illegale aviser som finnes ved Universitetsbiblioteket spesialsamlinger.